Come on, though. Come on. Come on. Come on. Do you want to share an oak? What's the fiend of the war? Never mind. Come on. Turn it off. Un pisado. Un. Hey, okay. More speed at the camera. Say cheese and a flub or say. Someone say beep beep. Beep beep, what to say? Dette her altså Robin. Han mater meg hver dag. Og han kommer og han spiser mat rett ifra neven. Han så fortrolig at det helt utrolig. Og så litt skjønn også. Han det. Kom an, her mat. Kom an da, skulle du stå der og sture? Hæ? Du, du ikke mat i dag? Hæ? Der, kom an, spise da. Se hva, du ikke sulten i dag? Der, kom an, spise. Hva er det han da? Sånn ja.